Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro. Jeg er Fia. Og vi skal åpne desemberesken av Munchpack. Ja, er det desemberesken, eller er det novemberesken? Hvem vet, hvem vet. Vi begynner med det største som ligger på toppen av esken, og det er cheddar and pepper puffed corn. Er det popcorn, eller er det noe annet? Jeg vet ikke. For puffed corn, det virker jo som noe annet. Jo, er ikke det sånn, du vet sånn som det potetgullet vi synes er så godt, vet du, som jeg ikke husker hva det heter, men som er sånn poppa, på en måte. Ja, vent litt, ja da. Den er fra USA, og koster $2. Sjokkerende at den koster $2. Hver gang vi sjekker en ting, så koster den $2. Så har vi fått de her. De har vi hørt om, pokey. Det her er da pokey meaty. Hva smaken er, det må det du spørre om. Det ser som sjokolade. Det gjør det. Det er i hvert fall sånne kjekspinner som er duppet i sjokolade. I don't hate it. Og de pleier å smake ganske bra. Ja. De er fra Japan, og koster $4. What? Koster de ikke $2? Hva er det for noe tull? Neste er Kajillions. The tiny, tasty, chewy candies. Og så er det da vannmelonsmak. Men det er bare en pose full av små, grønne prikker, eller hva jeg skal kalle det. Det er da bare sånne små, grønne kuler. Og den kommer fra Kina og koster... $2. $2. Neste er en Prince Polo. Og nå alle det her er noe sånn KitKat. Type lignende ting, tror jeg. Det er i hvert fall bilder av hasselnøtter, så nøtter er det i hvert fall mye. Ja, det er en sånn kjeks melkesjokolade med hasselnøtter også, og så er det sånn kjeks i midten. Den høres veldig god ut. Ja. Jeg synes faktisk sånn sjokolade med nøtter er veldig godt. Den er faktisk polsk og koster $2. Så har vi en liten ting her. Det er en riskake. Ja. Men det er ikke noe strekkode eller noen ting, men den er jo enten fra Kina eller Japan, og så kan du jo banne på at han kostet $2. Det er litt rart at det ikke er sånn greit. Okay. Han har sikkert kommet i en sånn flerpakke, ikke sant? Ja. Så han åpnet og lagt en ting opp i hver. Det her, den siste tingen, er en sånn liten sjokoladebar type ting med en dinosaur på. Den er fra Kroatia og koster $1. Og... kan minne om liksom de der små eventyrsjokoladene som vi har her i Norge. Mm. Bare at i stedet så får du en dinosaur. Jeg vet ikke hvordan dinosaur det er. For det står ikke. Nei. Så han var ikke noe sånn særlig sånn educational, som det heter. Det var månedens munchpack. Vi vet ikke hvor mange måneder til vi kommer til å ha den boksen her. Vi har tenkt til å avlyse abonnementet våres, men vi vet ikke da hvor lang tid det, altså, for hvis vi gjør det nå, så får vi vel kanskje januarboksen, og så slutter det, eller, jeg vet ikke helt hvordan det fungerer, men vi skal i hvert fall ta oss og avlyse det. Det er bare at det er veldig mye snacks som på en måte ikke blir spist, og spesielt nå som jeg går inn i den tiden der jeg skal operere, så kommer enda mindre til å bli spist, og så er det på en måte bare ikke nødvendig. Vi er såpass fornøyde med de andre matboksene vi har, og det her er jo mer en sånn godteri-type ting, ja. Så vi føler da at vi kanskje ikke trenger den lenger. Men det har vært morsomt å åpne da, og det kommer vel i hvert fall en til før vi gir oss. Vi har linket til Munchpack-siden i infoboksen under, sånn at dere kan gå inn og lese litt mer om det, eller abonner på deres egen boks hvis dere vil det. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!